Ok, nå er det en slags del 2 av PC-spillingen vår. Sist var det 1, 2, 3 spill, eller vi tror det var det, og nå er det spillespill.no. Vi begynner her på actionspill, og vi går inn på Bloons tårnforsvar. Så tar vi Bloons Tower Defense 3. Ok, håper dette blir gøy. Så vi tar bort og slutter den ut. Her er reklame. Marvel Avengers, Age of Ultron. Verdens premiere på kino onsdag 22. april. Ok, nå starter det. Ok, nå velger vi bane. Easy. Welcome to Bloons Tower Defense 3. Click on stuff to the right to buy it. Ja, vi skal lese mer. Ok, da får vi vel kjøpe noe da. Hva har vi her? Dart Monkey. Shoots a single dart. Can upgrade to piercing darts, razor darts and long range darts. Tech Shooter. Vi har vi da. Ok. Ice Ball. Monkey Beacon. Super Monkey. Vi kjøper det billigste. Bye. Kjøp. Wow. Ups. Kjøre. Ok, det var ikke et veldig gøy spill. Ok, vi tar et annet spill, siden det var ikke så veldig gøy. Og nå blir det litt bedre filming og litt bedre bilder, siden nå slipper jeg å spille samtidig som jeg filmer. Ok. Hva skal vi ta om, man tror? Action! Sykehus. Sykehus. Ok, hva tar vi? Han ser litt sprø, du tar han. Ok, Tosh. Usch, nei. Jeg tror ikke vi tar han. Nei. Jeg tror vi tar noe annet, jeg. Skal vi se. Skal vi se. Skal vi se, hva skal vi ta da? Vanskelig å velge. Skal vi se. Vi tar... forsvar slottet ditt. Ok. Og bare sitte dere der ute. Anbefaler ikke Good Game Empire. Ikke Grepolis heller. Nei. Heller ikke Forge of Empires. Alle er veldig kjedelige spill. Insect Wave. Kommer på kino. Hva sa det, boss? Actually, he's the boss. I just designed everything. Da. Ok, vi er klar. Free
30 games every day on 4v4. Ok, får vi se hvor quality det er. Altså hvor stor kvalitet. Hva skal jeg gjøre her da? Skal vi se. Du kan sikkert sette dem så de kan skyte på dem. Ja. De snur seg sikkert rundt. Helgoland. Du kan sette det midt i barntog. Upps. Har ikke råd til noe her. Det er bare 14 kroner igjen. Du kan selge det. For 50, da får du 50. Nå kan du oppgradere eller selge. Oppgradere. Kan selge for 60. Ok, vi skifter spill. Og vi er tilbake på startsiden. Jeg tar et tilfeldighet her. Og nå er vi inn på julenissespill. Så du har Mickey Mouse der oppe? Ja. Julenissen er jo bra. For den gir gaver. Ja, det er veldig bra med gaver også. Harepakker er best. Ja, harepakker. Skal vi se. Mickey Mouse. Santa Mickey Puzzle. Og vi er inne på julenisse Mickey Mouse spill. Ok. Play. Hva skal... Vi tar av musikken, fordi at det kan ødelegge litt på snakkingen. Hvor skal denne her, man tror den skal være der? Neste. Den må være her en plass. Her tror jeg den skal. Ja. Yes. Den skal der. Ingen tvil med. Ja. Og her er vel en del skorstein igjen. Den må ned i hjørnet. Ja. Eller opp i hjørnet. Og skorsteinen. Ja. Så er det hullet. Har vi litt av julenissen. Sekken. Hvor skal den da, man tror? Den skal... Det må være den nede en plass. Her, kanskje? Der, ja. Også der. Den må være der en plass, tipper jeg. Ja, ut med armen, eller? Jo, her. Her. Der skal den være, ja. Den her skal... Den er også en del av hull eller et eller annet i den duren. Her, kanskje? Eller... Her skal den. Ja. Denne her er litt vanskelig å se hva er man. Regner med en skall her en plass. Nei. Skal vi se. Hvor skal den man tro? Den skal vel der en plass. Yes. Og så har vi den her, den skal der, ja. Den er bra. Og så har vi denne. Den er helt oppe, på siden av denne hjørnet. Her. Yes. Så skal denne her, sikkert her. Yes, der var den, ja. Julenissejakke, midten.
midten. Ok, der har vi den, ja, takk for den. Helt nede der, ja. Ja. Og så, den her er vel der, den botten. Ja. Og så den er vel der. Nei, den skal der. Nesten ferdig nå. Nærmer oss nå. Siste. Ja da! Klart det! You have finished! Og nå tar vi et nytt spill. Nå er vi på skihopping. Vinteren over. Jumping, play now. Help. Ikke funnet. Skal vi se. Får bare føle oss frem her. Hva skal vi gjøre her? For dårlig stilkarakterer. Kanskje sånn at hvis jeg skal satse for å sette den ut for, og trykke for å satse og trykke for å sette nedslag, og kanskje styre med musen. ...85,5 bedre enn første i hvert fall. Skal vi se... ...først... ...84... Ok, vi tok fotball i stedet, siden skihopping ikke var så veldig gøy. Beat the wall, tiny soccer, gold strike, og noen andre. Men hvilken tar man? Play. Ok, nå tar vi et spill som heter Epic Soccer. Vi er ikke så veldig flinke i fotball i virkeligheten, så vi håper vi er gode på dette spillet. Start. Messi, yeah! Han er jo god. Han er veldig god. Er ikke han? Jo. Det er noe av det vi vet mest om fotball. Ja. Det vi vet best. Så må vi prøve igjen. Hva skal jeg gjøre da? Try again. Ok, kanskje vi skal ta noe annet. Ok, treig. Vi har... rødt kort. Vi har startet... ja, nå tar vi skiftet. Ok, vi skal prøve et spill som heter Super Boomer Max. Som er et plattformspill. Ok. Det er vist ikke på norsk eller engelsk, så... Vi får se om vi forstår hva... Dette forstår jeg ikke, men jeg kan prøve likevel. Ja. Ok. Film. Nå begynner vi. Yay! Ok. Vi er ikke så veldig gode på å finne spennende spill, så jeg tror dere som ser på dette her må komme med ideer i kommentarfeltet om spill dere liker som dere vil spille. Ok, vi har gått inn på motocross-spill. Ok, vi skulle visst ta et annet spill. Motocross Urban Fever. Ok, vi er inne på Motocross Urban Fever. Ok, skal vi se. Hvordan spiller man det? Skal vi se. Hvem skal man velge? Han tar vi. Han er kul. Just finish it. Ok, vi er klar. Kjør med piltastene. Wheel. Bare fullfør rese. Ready. Go! Helt opp mynten for oss. Hva skal jeg gjøre? Nå kjører du feil vei. Jeg vet det. Wrong way. Jeg svinger her også, man. Dette går jo fint. Woohoo! Ja. Oi! Det var noe voldsomt å gå ut av noe bett. Ok. Dette kommer vi til å tape. Like a bird. Ja vel. Har du hjulet, eller wheelet, som det står? Wheelet. Men,
Hvor skal vi kjøre her da? Wrong way. Inn der. Ok, det var alt for denne gangen. Vi håper at dere likte videoen. Hvis dere liker den, kan dere abonnere, kommentere, like videoen. Og husk å kommentere hvilke spill dere vil vi skal spille, og ideer til andre videoer. Og inntil neste gang, ha det!